han är lite upptatt nu. Ja, han är på soptur. Ja, men du... Åja! Ja, men det ska jag... Nej, men så hyggelig dette var det. Ja, da. Det ska jag sitte. Å, Jørgen, må du igjen. Hvor var det da? Du, det var mora til Nils. Oh. Hun sa at Nils hadde bursdag på søndag. Oh. Og så skal jeg hilse og si at hun holdt selskap. Det er jo jævlig rart at hun ikke har fortalt oss at hun har bursdag. Jeg skal bare hente litt vaskepulver. Hvor er vaskeballen her? Vaskeballen? Kan du ikke vaske den du har da? Det fortalte mora di, og hun sa vi skulle arrangere selskap for deg. Ja, det blir full fart av her i taket, vet du. Ja, da blir det fest! Ja, presanger og greier. Ja, da får jeg innleggsordene.